Nå skal jeg gi mikrofonen til direktøren vår, som direktøren for Holocaust-senteret på Bygdøy. Det Guri Hjeltnes, så vær så god, takk. Kjære alle sammen, så fantastisk å se dere. Hjertelig velkommen til alle dere fra KG, eller Kristelig Gymnasium. Vi så heldige å ha 44 elever fra 9. klasse. Det så flott at dere ville komme her. Og så sier jeg samtidig velkommen til alle dere som følger oss fra skoler og klasserom rundt om i Norge. Vi på Holocaust-senteret jo veldig stolte at vi klarer å få til et slikt tilbud på den internasjonale holocaustdagen, og dere i dag det jo en viktig dag. Dette den dagen da denne beryktede leiren, Auschwitz-Birkenau, faktisk ble befridd. Så når dere kommer ned på kaja etterpå, jeg håper mange av dere blir med, klokken 15.00, så det samme tidspunktet som de første sovjetrussiske troppene rykket inn i Auschwitz-Birkenau. Og det var en enorm glede for de 7-8000 veldig nedslitte, nesten døende fangene som var der. 60.000 var sendt ut på vandringer, dødsmarsjer. De få var igjen. Det var en stor dag. Dette en internasjonal minnemarkering som FN etablerte i 2005. Og det ikke et hvilket som helst minnemarkering. Det om det største folkemordet som har funnet sted. Det industrielt. De gjorde det så systematisk. De drepte til sammen 6 millioner mennesker, ikke alle krematoriene, noen ble drept der de var. Men det intensjonen med den endelige løsningen var, rett og slett dere, og det må vi bare huske, det var å tilintetgjøre alle Europas jøder, fra nord til sør, fra øst til vest, sammen med rom. Det var 62 norske rom som aldri kom hjem fra leirene. Det var psykisk utviklingshemmede, det var funksjonshemmede, homofile, det var mennesker som nazistene så på som mindreverdige. Og det må vi tenke på, dere som unge, og vi som voksne, vi voksne må også ta og skjerpe oss. Derfor har vi denne samtalen, og dere jo så heldige at dere også, vi har her i vårt land, og i fortsatt en del land, tidsvitner som har opplevd det. Jeg skal ikke presentere tidsvitner som dere skal møte, men jeg skal introdusere han som skal lede samtalen. Han sitter til høyre der. Han har vært på Hålesenter i 2 år. Kristoffer Gambert heter han. Født og oppvokst i USA, har jødisk bakgrunn og mistet mange medlemmer under holocaust. Og Kristoffer har hos oss i 2 år arbeidet med skoler og demokratisk beredskap og mange gode ting, arbeidet mot rasisme og antisemitisme, og du skal lede samtalen med 2 generasjoner. Så velkommen til alle, og velkommen til panelet, og da vi i gang. Takk, Guri. Og velkommen til alle dere, selvfølgelig. I dag har vi med oss Gerd Golombek, norsk jøde, tidsvitne og ungdom under 2. verdenskrig. Vi har også med oss Silje Mendelsen Ellis, som også norsk jøde, og barnebarn av 4 tidsvitner som også var unge under 2. verdenskrig. Og vi veldig takknemlige å ha dere her med oss i dag, at dere har mulighet til å bruke litt tid til å prate litt. Og så tenkte jeg vi kan rett og slett bare begynne med at dere to kan fortelle oss veldig kort, bare litt om dere selv. Kan du begynne, Gerd, og fortelle litt om deg selv? Ja. Hallo alle sammen. Jeg heter Gerd Golombek. Men jeg ble født med navnet Gerd Philipsson. Men i 1956 giftet jeg meg, og da var det vanlig at jenter tok navnet til mannen sin. Så ble det Gerd Golombek. Etter hvert fikk vi 2 barn, en sønn og en datter. Og sønnen min, han arbeider ved Frischsenteret som forsker, og han har 2 sønner. Og min datter, hun lærer, og hun har 2 barn, en gutt og en jente. Jeg skal fortelle litt om min utdannelse, for en jente hadde ikke så veldig mye utdannelse før i tiden. Jeg gikk på gymnasiet, og det var ikke så ofte at jenter gikk på gymnasiet den gangen. Og da jeg var ferdig med gymnasiet i 1949, var jeg russ. Så visste ikke jeg hva jeg skulle gjøre etterpå, fordi at det som var vanlig for jenter var at man giftet seg og stiftet familie. Så var det broren min som sa at du kan gå på den kvinnelige sekretærskole. Og det søkte jeg om, og der ble jeg opptatt. Og det var slett ikke lett, for det var den eneste i hele landet som hadde den linjen. Min bror studerte juss, og han sa at min utdannelse var veldig bra for en jente. Og jeg sier dette fordi at jeg sier at det så mange jenter her, så at de skal være klar over
at det var ikke så veldig vanlig før i tiden. Jeg var 9 år da tyskerne okkuperte Norge, og jeg var 12 år den gangen jeg ble arrestert. Og det skal jeg komme tilbake til senere. Flott. Silje? Ja. Jeg heter da Silje. Jeg 38 år og bor på Berg i Oslo. Jeg har studert markedsføring i Manchester og bodd noen år i London før jeg flyttet tilbake hit. Jeg har nå 2 barn, en gutt som ble 10 år i dag, og en jente som 6 år. Ellers liker jeg på fritiden å trene, spille innebandy, og jeg liker å lese bøker, og spesielt Harry Potter-bøkene. Kult. Tusen takk. I dag er det 75 år siden frigjøringen av den nazistiske dødsleiren Auschwitz-Birkenau. Flestparten av de 773 jødiske nordmennene som ble deportert under krigen ble sendt til Auschwitz, og kun 38 av disse overlevde. Heldigvis klarte en del norske jøder å flykte både før og under deportasjonene, og klarte på den måten å overleve. Og Gerd, du var en av dem som klarte å flykte. Kunne du ha fortalt oss litt om den dagen da du og din familie ble arrestert? Det var grytidlig på morgenen. Klokken var bare 6, litt over 6, og det ringer på dørklokken. Inn kommer 2 menn. Den ene var sivilkledd politi, og den andre var en hird i sort uniform, men uten emblemer. De sa at vi skulle deporteres og skulle pakke og ha med mat og klær for et par dager. Og hirdmannen, han ble igjen for å passe på at vi ikke flyktet. Og vi fikk være hjemme helt til ettermiddagen. Så kommer politimannen tilbake og sier at nå kommer snart drosjen som skal ta dere til kaia. Så kommer drosjen, og vi går ned for å sette oss i drosjen. Og på hver side, da vi gikk gjennom porten, var det samlet seg en stor folkemengde. Og det var flere som sto og gråt. Og vi går inn i drosjen, og drosjen kjører mot kaia. Like før der båten sto, så var det en innhegning av litt sånn tynn metalltråd, en åpning. Og i det vi kjører gjennom den åpningen, så var det min tante som var bak, roper ut som «Shma Israel!» Det er en jødisk bønn, men i det hun sier dette, så er det at hun roper på Gud, «Se meg i min elendighet!» Og min mor som satt foran sier på iddersk, «Gitzdeinen min blir in Guds hend, nå er vi i Guds hender!» Og drosjen kjører mot båten, stopper. Jeg tar akkurat hånd på dørhåndtaket for å gå ut, men kommer ikke lenger. For en soldat som patrullerte foran båten kommer mot drosjen og sier «Zurück». Bare ett ord, «Zurück». Og drosjesjåføren hadde jo bare til oppgave å kjøre oss til båten, og så var han ferdig. Skjønte ikke hvor han skulle kjøre oss, og spurte da markveien. Den tyske soldaten skjønte jo ikke svaret og sier «Zurück». Så vi ble kjørt tilbake til markveien, til leiligheten vår, og går opp med våre pakker og bare setter oss ned og er helt, skjønner ingenting. Så vi ble reddet fra å komme ombord på båten. Skal jeg fortelle noe mer om den dagen eller etterpå? Nei, gjerne. Hvis du kan fortelle litt om det som skjedde da, etter du kom tilbake til leiligheten og kom deg videre. Ja. Vi overnattet hjemme. Og jeg husker fremdeles at jeg hadde et fryktelig mareritt den natten. Og neste formiddag sier min mor, vi må forsøke å gjemme oss et sted, og sånn at vi kan flykte.
Og så var det en veldig snill dame som ikke bodde så langt fra oss, som lot oss være hos henne, og der fikk vi være i 3 dager. Og så ble hun veldig redd at vi skulle bli opptaget, for det var dødsstraff å gjemme jøder. Og så fikk vi oppholdet et annet sted i 3 dager. Og hun hadde kontakt med hjemmefronten. Og derfra ble vi hentet til gartneriet på Carl Berners plass. Der hvor alle som skulle flykte var samlet i gartneriet. Og om en kort stund så gikk vi ut, og der var det 2 store lastebiler. Og broren min og jeg, vi var de siste som gikk inn. Vi skulle sitte ytterst. Og så var det en veldig stor presenning over, så vi satt under en stor presenning. Så begynte sjåføren å kjøre oss mot Sverige. Men et sted var det stans, og vi ble så redda. Og vi hørte forskjellige snakk, og vi skjønte ikke hva det var. Og det som hadde hendt var at det var nemlig 2 lastebiler som kjørte, og den første hadde fått brann. Den gangen hadde man ikke bensin, man fyrte med små briketter, og der hadde tatt fyr. Og så klarte sjåføren likevel å slokke brannen, og vi fikk reise videre mot Sverige. Et stykke før svenskegrensen, der stoppet bilene, de kunne ikke kjøre videre, og da skulle vi gå til fots over til grensen. Og den natten var det fryktelig kaldt, og jeg kan huske at det bet i kinnene, og det knaket under bena. Men vi gikk i vei så godt vi kunne, for vi gikk jo for å redde livet. Men jeg var ikke trygg på at jeg skulle komme frem. Og jeg tittet på trærne i skogen, og jeg tenkte, kanskje det hopper frem en soldat med gevær mot meg. Da var jeg 12 år. Men ingenting skjedde. Vi kom til svenskegrensen, og jeg gikk over grensen. Det var et stykke hvor ikke det var noe trær, så vi så akkurat hvor grensen var. Gikk jeg over til Sverige. Og da skjedde det noe veldig merkelig med meg, for jeg trodde jeg skulle bli vektløs. Jeg strakte ut armen for at jeg skulle gripe i en gren, for jeg trodde jeg skulle fyke til værs. Og jeg skjønte da at jeg hadde vært så redd hele tiden, og den frykten forsvant i det jeg gikk over til Sverige. Jeg trodde jeg var vektløs. Sånn er det å være fryktelig, fryktelig redd. Tusen takk. Vi har elever her med oss i dag, og de har forberedt noen spørsmål. Så jeg lurte om vi kunne be noen av dem å stille spørsmål. Og så får vi se hvordan samtalen går videre. Og den første spørsmålet som jeg tenkte vi kunne høre er et spørsmål som skal leses opp av Maiken. Er Maiken her? Ja. Der kommer det en mikrofon. Ja, synes du det er vanskelig å snakke om? Jeg hørte hva han sa. Om du synes det er vanskelig å snakke om disse tingene nå i dag? Nei, jeg synes det går ganske greit. Men jeg synes nok at når jeg var yngre, var det lettere å snakke om det enn nå. Jeg synes det, men det går helt greit å snakke om det. Jeg vil gjerne fortelle hva som skjedde. Jeg vil at dere skal vite det. Takk. Og så har vi et spørsmål fra Leander. Hva var det skumleste du opplevde? Fineste. Det skumleste. Skumleste. Allting var skummelt. Det ordet deportasjon, det skjønte jeg ikke ordentlig den gangen jeg var 12 år. Hva innebar det for meg? Jeg skjønte ikke hva vi gikk mot. Vi visste ikke den gangen om konsentrasjonsleirer, men likevel så var jeg veldig redd for hva er det som skal skje. Så allting var veldig skummelt. Mm.
Og så et spørsmål fra Christian. Da du fikk vite at du ikke rakk båten, ble du glad eller lei deg da? Når du ikke rakk båten, visste du hva den båten, hvor den båten skulle? Ble du glad at du ikke rakk den, eller ble du lei deg at du ikke rakk? Vi ble veldig glad, veldig, veldig glad for at vi ikke skulle gå ombord på den båten. Uendelig glad, så glad som det mulig å bli. Visste du den gangen hvor den båten skulle? Vi visste ingenting. Vi spurte, men vi fikk ikke noe svar. Så den gleden du følte var rett og slett glede over å ikke bli deportert, men ikke nødvendigvis at du kjente rekkevidden av hva som ja, vi innebar? Ja, vi var veldig glad for ikke vi kom ombord på den båten. Og hele den dagen var en sånn utrolig merkelig dag, at da vi kom tilbake etter båten, så var det som om vi ikke hadde noe inni oss. Vi skjønte ingenting. Jeg har lyst til å bare, før vi går videre med noen av de andre spørsmålene, når du fortalte oss at du kom tilbake til leiligheten din etter å ha kommet ned og drosjen ble sendt bort igjen, så vet jeg at du ble bedt av moren din til å gjøre noen ting i mellomtiden. Kan du fortelle litt hva det var? Da vi ble arrestert, da lå jo vi i sengene våre, og så når vi fikk kledde på oss og sånn, så sa min mor at jeg skulle rive i stykker våre bilder. Min mor hadde fra hun var en ung dame en veldig fin billedbok med masse bilder av forskjellige ting, og sa at jeg skulle sitte og rive i stykker alle bildene og putte de i ovnen som var bak meg, for hun sa at hun ville ikke at tyskerne skulle le av våre bilder. I ettertid, mange, mange år efter dette, så tänkte jeg plutselig, kanskje hun ville at jeg skulle være opptatt med noe sånt, ikke jeg skulle tenke, hva det som skal skje med mig? Men det som du sitter igjen med nå i dag, er at du ikke har de bildene. Har det... Den billedboken står utstilt på HL-senteret. Hvis dere skal dit noen gang, så står den bildboken uten bilder, for de hadde jeg jo revet i stykker. Men har du ingen bilder igjen fra den tiden? Nei, jeg tror ikke jeg har det. Vi har et spørsmål fra Leticia. Hvordan var det i Sverige? Når du kom frem til Sverige og bodde der da for resten av krigen, hvordan var det, den opplevelsen å være flyktning i Sverige? Det første halve året i Sverige bodde jeg i Malmö, og da gikk jeg i svensk skole. Og det var i grunnen litt en vanskelig tid for meg, fordi at jeg følte meg ikke akkurat hjemme der, og jeg trivdes ikke noe særlig godt der nede. Men så kom det en stor forandring i livet mitt, for vi fikk anledning til å reise til Uppsala. Og i Uppsala var det nemlig norsk skole. Det var folkeskole, og det var videregående skole. Og der hadde jeg en veldig god tid. Vi hadde en veldig hyggelig lærer. Han hadde 4 klasser samtidig. Så han var veldig flink. Så der hadde jeg en veldig god tid. Vi har et siste spørsmål i denne bolken fra Marie. Hvordan har du det i dag? I dag har jeg det veldig bra, men jeg blir veldig trist når jeg leser om antisemitismen i Europa. Og også små tilfeller i norske skoler. Da blir jeg veldig trist, men ellers så har jeg det bra. Det var den nazistiske okkupasjonsmakten som satte i gang deportasjonen av de norske jødene. Men det var i hovedsak
andre nordmenn som faktisk gjennomførte arrestasjonene og som sto for at jødene ble sendt ut av landet. Norske politifolk, norske tjenestemenn, norske drosjesjåfører. Når du tenker tilbake, kom det som en overraskelse for deg at andre nordmenn kunne være med på noe sånn som dette her? Altså, det ingen som forstår hva det vil si å leve i en krig. Fordi at de som var med på og dette, politifolk og andre, hvis de hadde nektet, så er det mulig at de hadde blitt deportert et eller annet sted. Slik var det den gangen. Og hvis du nektet, så var ikke det noe enkel sak. Så jeg kan ikke si at jeg har noe usagt i denne anledning. Og jeg har jo også hørt at det var noen som meldte seg syke, men jeg har ikke hørt at det kom noe, at de fikk noe dårlig utfall for dem. Men det var ikke lett å nekte. Det var det ikke. Mm. Men samtidig, på den tiden, var du kjent med antijødiske holdninger blant folk rundt deg, andre norske folk, om de altså, hadde noe mening? Nå må jeg understreke at jeg var bare 9 år da krigen brøt ut, og 12 da jeg ble arrestert. Så jeg kjente ikke så mye til disse vanskelige problemene. Men selv har jeg hatt det veldig enkelt, vært veldig heldig og vært sammen med bare hyggelige mennesker. Vi har et spørsmål fra Maria. Kommer en mikrofon. Tror du taxisjåføren kom for sent til Donau med vilje? Når du ble kjørt med drosje, tror du at drosjesjåføren med vilje kom for sent? Nei, absolutt ikke. Absolutt ikke. Det var ikke i hans hode over hodet å komme for sent. Det var i ett. Da vi fikk reise tilbake etter dette ene ordet så rykk, så visste ikke vi noe hvorfor. Og det tok mange år før vi fikk vite at langgangen var tatt inn. Og derfor kunne ikke vi komme ombord. Mm. Tror du at det var noen andre som bidro til at dere var forsinket? Kunne politimannen kanskje ha forsinket dere med vilje, eller er dette bare tilfeldigheter? Det er noe som ingen vet, for han er jo død. Han som arresterte oss, han er jo død. Men han påstod selv, i ettertid etter krigen, at han forsøkte at vi skulle komme sent. Men det har jeg ikke noe bevis for. Men han, etter krigen, da vi kom tilbake til Norge, så oppsøkte denne politimannen min mor, og sa at han var i en rettssak om hun kunne vitne, sånn at de fikk vite at han hadde bidratt til at vi kom for sent. Og min mor visste ikke sin arme råd, for hun ante jo ikke hva som hadde skjedd, hvorfor vi kom så sent frem. Men hun var et veldig godt menneske, og hun vitnet sånn at han slapp straff. Nå har jeg lyst til å slippe til et spørsmål som bygger litt videre på dette om etter krigen. Og da er spørsmålet fra Leander. Hvordan var det å komme tilbake til Norge igjen? Da vi var i Sverige, så var det bare én tanke, og det var når er krigen slutt, når kan vi reise hjem? Så det var bare hyggelig å komme tilbake til Norge. Og du, når du kom til Norge og tenkte over at noen av disse folkene har vært med å deportere, vært med på siden med okkupasjonsmakten, var det noe som du tenkte over? Nei, at ingen jeg kjenner eller kjente har vært med på dette grusomme. Og i dag fikk jeg telefon i morges fra en dame jeg kjenner veldig godt. Hun leste i Aftenposten Stanghelles artikkel, og hun var så rørt over dette at hun bare gråt, men ville absolutt ringe til meg. Og det var jo så hyggelig. Så bra.
Så har vi et spørsmål fra Eugene. Etter 2. verdenskrig fikk du og vennene tilbake husene deres, og fikk jødene tilbake selskapet deres. Vi hørte ikke det akkurat. Vil du bare gjenta? Fikk dere tilbake husene deres og selskap som dere eide før 2. verdenskrig? Mener du hva vi fikk, når vi kom tilbake, hva vi fikk av våre eiendeler? Ja, fikk dere eiendelene tilbake? Jeg var jo et barn. Så alle mine leker, for eksempel, var jo tatt. Og alle våre bøker var tatt. Hva meg selv angår. Det var min mors spisestue. Den sto igjen, faktisk. Men ellers så var allting borte. Så vi mistet det, sånn omtrent alt da. Kan si alt. Men vi hadde jo livet, og det er jo det viktigste. Men de eiendelene våre, de var tatt, så det er jo en stor skam for de som tok det da. Fikk du flytte inn i huset deres, eller leiligheten? Vi fikk tilbake leiligheten, ja. Og det måtte da pusses opp 100% før vi kunne flytte inn. De jødiske familiene, eller andre som du kjente, som hadde vært i utlandet, fikk de sine forretninger tilbake? Kunne de starte opp med sine selskap og business igjen, eller var det altså, borte? Altså, alt var jo borte, men de fikk jo vel tilbake lokalene sine. Men mange av de var jo allerede drept, så de trengte jo ikke lokalene lenger, for de var jo omkommet på denne grusomme måten. Så er det et spørsmål fra Jakob. Har du vært i Tyskland etter krigen? Har du vært i Tyskland siden etter krigen? Det er et meget interessant spørsmål. For jeg hadde tenkt at jeg aldri skulle reise til det landet. Aldri. Men så ble jeg gift med en mann som hadde vært i konsentrasjonsleir. Og etter han hadde vært i konsentrasjonsleir, så bodde han flere år i Tyskland, hvor han hadde mistet hele sin familie. Han hadde ingenting å vende tilbake til. Og ved hjelp av en organisasjon som et joint, en amerikansk jødisk organisasjon, så hjalp de jødiske ungene til å begynne å studere. Og han studerte og ble elektroingeniør, men fikk ikke jobb i Tyskland. Men så var det anledning til å komme til Norge, for Norge skulle ta imot en liten gruppe jødiske flyktninger, og han kom til Norge. Og han var det som ville reise en tur tilbake til Tyskland, og da ble jeg med. Men hvis jeg hadde giftet meg en annen, da er det mulig jeg aldri hadde satt mine ben i det landet. Silje, ja? Dine besteforeldre klarte også å flykte og overlevde krigen, heldigvis. Kunne du ha fortalt litt fra når du fikk høre for første gang deres historie om det som skjedde med dem? Ja. Det husker jeg veldig godt. Det var 9 år. Det var faktisk i 1990, og det var VM-finale i fotball mellom Vest-Tyskland og Argentina. Og jeg var veldig glad å se på fotball på den tiden. Så da satt besteforeldrene mine, det var mormor og morfaren min, som satt og så på. Og så spurte jeg dem hvilket lag vi skulle heie på. Og da fikk jeg veldig klart svar at vi skulle i hvert fall ikke heie på Tyskland. Og så spurte jeg da hvorfor, hva som var så galt med Tyskland. Og så begynte jeg da å fortelle sin historie om krigen og hva som hadde skjedd med de. Det var da morfaren min hadde jo mistet begge sine foreldre, og farfaren min hadde jo også mistet sine foreldre, og fortalt mye om hva som hadde skjedd med dem, og som flukten da, til min mormor og morfar, hvordan de kom seg over til Sverige. Og dette var den aller første gangen familien hadde fortalt noe om det? Det var første gangen de hadde fortalt det til meg, men det kan jo hende at jeg snakket om det før. Det er jo ikke så veldig mye man får med seg, nødvendigvis at ting som skjer rundt før man er 9 år. Men det var hvertfall for første gang jeg fikk høre om det selv, og hvordan det påvirket vår familie. Men vi har alltid vært veldig åpne om det i familien, så det har aldri vært
det har alltid vært mye snakk om det, og de har, ja, spesielt morfar har nok pratet mye om det, som mistet sine foreldre. Han hadde veldig behov for å fortelle sin historie, og hvordan det påvirket ham. Mm. Og så har jeg også med farfaren min skrevet jo bøker om jødenes historie, og det var jo da på den tiden han skrev bind 2. Så han også snakket jo mye om det han hadde funnet ut med oss. Så det har alltid vært en stor del av vår familiehistorie. Og det du refererer til nå, det en bok som tilgjengelig? Ja, den det. Den har kommet ut i ny versjon nå. Den jødenes historie i Norge. Så den kom først ut av, første bind kom vel på 60-tallet. Så kom det nytt ut på 80-tallet, så har det kommet et samlet verk nå. Vi har også noen spørsmål fra elevene som kanskje du kunne svart på. Og den første tenkte jeg kunne Leticia lese opp. Hva føler du om at du har familie som har opplevd holocaust? Det jo veldig, veldig trist, egentlig helt forferdelig å tenke på. En ting de som måtte flykte og overleve, men også de som ikke overlevde. Hvordan det må ha vært for dem å bli tatt og ført bort, og hvordan de må ha hatt det de siste timene. Og også se, mange av de hadde jo veldig mange av familiemedlene sine også med. Hvordan de ser at da kanskje barn og barnebarn, eller kusiner og fettere da, også blir drept rundt dem. Så ja, jeg tenker veldig mye på det. Det neste spørsmålet her litt beslektet, men litt annerledes. Og det Niklas, hvis du kunne stilt spørsmålet ditt. Hvordan følte du når du fant ut hva som hadde skjedd med jødene, både før, etter og under krigen? Ja, det var jo, jeg var 9 år da jeg fikk vite det, så jeg syntes jo det var veldig skummelt. Det var veldig mye redd rundt den tiden. Jeg husker jeg tenkte veldig mye på det. Vi hadde bilder stående hjemme på stuen av disse familiemedlemmene som ble borte. Og jeg husker at jeg syntes det var litt skummelt å se på bildene av dem, når jeg visste på en måte historien som lå bak. Så det var veldig vanskelig å forholde seg til det. Så jeg tenker mye på det nå også. Jeg har jo 2 barn nå. Så jeg tenker også mye på hvis det hadde skjedd i dag, hvordan hadde jeg klart meg i dag? Hva hadde jeg gjort? Og hadde jeg vært like modig da, som mine besteforeldre var, eller hvordan hadde jeg reagert selv? For det jo lettere å sitte her nå og si hva man ville gjort, men jeg vet jo ikke hva jeg ville gjort på den tiden. Christian, du har et spørsmål til Silje. Ja, føler du at du fikk vite det du trengte av familien din, eller måtte du finne ut av ting selv? Jeg følte egentlig at jeg fikk vite veldig mye av familien min. Vi har også, jeg vet, til og med tatt opp på bånd hvor mormor og morfar min forteller hele historien om hvordan de flyktet. Også med at da farfar skrev bøker om det, så jeg føler at jeg fikk vite veldig mye av dem. Jeg har ikke så veldig mye av deres historie da, at jeg har hørt andre steder. Er noen av deres historier samlet i boken som din bestefar har gitt ut? Ja, det jo ikke som en historiebok på en måte. Det jo mer en slags oppslagsverk. Men det vel bruddstykker av historien der, men det ikke nevnt noen navn. Så det, ja. Mm. Så det var ikke den type bok da. Mm. Hvis vi snakker litt mer om dette med hva som skrevet ned, og hva som tilgjengelig av bøker og andre ting. Hvordan opplevde du undervisningen om holocaust var på skolen du gikk på? Det noe som du skulle gjerne ønske ble gjort annerledes den gangen du gikk på skolen? Ja, altså, da jeg gikk på skolen så tror jeg det var veldig forskjell fra lærer til lærer, hvordan man lærte om det. Vi hadde lærere som lærte veldig lite om det. Vi hadde veldig mye om 2. verdenskrig, men det var veldig mye mer om hva som skjedde i Tyskland og mer det tidsskjema av hva som skjedde, og veldig lite om holocaust, og ingenting om hva som skjedde med de norske jødene. Det eneste vi hadde var så halve Schindlers liste, for vi hadde ikke tid til å se hele filmen. Og vi hadde ikke noe besøk av noen tidsvitner, vi var ikke med hvite busser eller noen ting. Så det
synes det var litt vanskelig for meg å sitte i klasserom og lære så mye om krigen, og så hadde, var så lite om det som på en måte var min krigshistorie, da. At det ble helt neglisjert. Du tenker at opplevelsen til de norske jødene ble litt fraværende i den fortellingen? Ja, jeg tror det var ganske fraværende på den tiden. Det har kommet mer frem nå i det siste. Men når jeg gikk på skolen, så var det, når man snakket om norsk krigshistorie, så var det hjemmefronten og det som ble tatt frem, og så var det det som skjedde i Tyskland. Og ikke at det kunne skje med norske jøder, og i hvert fall ikke at det var nordmenn som arresterte noen. Mm. Så hvis du skulle ha et budskap til de som underviser i dag, er det noe du gjerne skulle at de la vekt på eller trakk ja, frem? Altså jeg synes det hadde vært fint hvis den norsk-jødiske historien også ble en del av den kollektive krigshistorien. At det, for de som bodde her var jo, det var nordmenn det skjedde med. Det var jo ikke ja, fremmed folk på en måte. Så at det også fikk sin plass i historiebøkene. Har du noen tanke, Gerd, om hva du skulle ønske ble tatt med når de underviser om holocaust på skolen i dag? Ja, nå vet ikke jeg hva de underviser i hvis, dag. Hvis du hadde en idé om... De skal i hvert fall ha med hva som skjedde i Norge. Det synes jeg absolutt er viktig. Før, du var litt innom dette her, Silje, før var det vanlig at norske skoleelever reiste for å besøke tidligere konsentrasjonsleirer, de hvite bussene. I dag, av ulike grunner, er det færre skoler som gjør dette. Så lurer jeg, du nevnte at du selv, du var heller ikke med på en sånn reise. Hva synes du om dette, at det som før var mer vanlig nå har blitt... nesten borte. Er det noe du har tenkt over, eller har noen tanker på? Ja, jeg synes jo det er synd, for det er en veldig fin mulighet til å oppleve historien på nærhånd. Det er jo veldig mye lettere å lære historie når man faktisk er på et sted enn å bare lese om det i en bok. Og spesielt nå som det blir færre og færre tidsvitner også, så er det jo ekstra viktig å kunne se ting med egne øyne, og ikke bare gjennom ja, lærebøker. Mm. Hva tenker du, Gerd? Er det noe du har... en formening om det at norske elever ikke får de samme mulighetene til å reise ned og se for seg selv hvordan disse tidligere konsentrasjonsleirene var og oppleve det? Utryddelsen av jødene var så skrekkelig at man kan ikke skjønne at mennesker kan ha gjort det. På grunn av det så synes jeg at man bør reise og se hva som kan skje, og hva som også hendte. Vi har også et oppfølgingsspørsmål knyttet til dette som Bo har. Har dere besøkt en tidligere konsentrasjonsleir, og i så fall, hvordan var det? Om du selv har besøkt en konsentrasjonsleir, og hva var din opplevelse med det? Ja. Jeg har vært i en konsentrasjonsleir, og det er i Polen. Nå husker ikke jeg hva den heter, ja. Rett utenfor Krakow. Hva var opplevelsen din når du var der? Det er så grusomt at det har jeg ikke ord for å uttrykke. For hele dette er jo noe man ikke kunne tenke seg var mulig, at noen kan ha en sånn grusom tanke. Sånn at det var forferdelig slitsomt å være der, og vi kan aldri glemme det. Mm. Har du noen erfaringer med det, Silje? Ja, jeg var på en ungdomsleir da jeg var 16, hvor vi var i Praha, og da var vi i Theresienstadt, som ligger rett utenfor Praha. Som nok er en litt annen type konsentrasjonsleir enn mange av de andre, i og med at det ikke var en utrydningsleir, men det var jo en leir som ble brukt i mye propagandafilmer for Tyskland, for å vise hvor fint jødene hadde det i disse leirene. Og det var mye kunstnere, som jeg har forstått, som også ble sendt dit. Men likevel var det jo en veldig, ja, så er det en veldig overveldende opplevelse å være der. Du klarer ikke helt å forstå hva som kan ha skjedd der. Og det er en veldig en slags tom følelse å være der. Det er så veldig mye historie bak alle vegger og rom.
som ikke helt går an å ta inn over seg. Mm. Og på bakgrunn av den opplevelsen så sitter du igjen med følelsen at dette var noe man gjerne skulle også hatt anledning å få med seg som elev på. Ja, det er ja, som sa jeg i sted, det er veldig bare for å være et sted å oppleve det. Det er en egen følelse som det ikke går an å lære på en annen måte. Nå skifter vi litt fokus. Vi kan alltid komme litt tilbake til disse temaene, men nå det en litt annen type fokus vi skal ha. Det mange måter å være jøde på. Det ikke noe fasit nødvendigvis. Noen jøder religiøse, noen jøder ikke religiøse. Holocaust og kjennskap til det som skjedde med jødene har likevel for de fleste med jødisk bakgrunn fått stor betydning for hvordan vi forstår vår identitet og hvordan vi ønsker å fremstå utad. For noen har Holocaust bidratt at de ønsker helst å gli inn i mengden og ikke skille seg ut, mens andre opplever at det en selvfølge å være åpen om sin jødiske identitet. De som opplevde 2. verdenskrig selv har også hatt ulike opplevelser knyttet til dette og hvordan dette har påvirket sin identitet. Og så har vi da noen spørsmål fra elevene som berører litt av disse temaene her. Og den første til deg, Gerd, og det Sigurd som har det spørsmålet. Sigurd her? Nei. Men jeg har spørsmålet notert her, så jeg kan ta hans spørsmål foran. Og det rett og slett, i dag, er du jøde? Er du jøde i dag? På det kan jeg bare si ja. Høyt og tydelig ja. Jeg er jøde. Så din opplevelse, alt det forferdelige som skjedde under krigen, det har ikke gjort at du tenker at du skal trekke det? Nei, jeg bare er jøde. Det ikke noe diskusjon. Jeg er jøde. Hmm. Og det jo veldig spesielt å tenke at det jødiske folk har overlevd etter å ha hatt så mange vanskeligheter i alle år. Men jeg er jøde. Hmm. Og så det et spørsmål fra Leander. Hvordan er det å være jøde i dag? Hvordan er det å være jøde i dag? Ja, da må jeg svare at jeg begynner å bli ganske trist når jeg ser hva som skjer i Europa. Så jeg er veldig trist når jeg tenker på at aldri man kan komme dit hen at jøder kan få leve i fred. Mm. Har du noe eller opplevelse av dette? Ja, det et veldig interessant spørsmål. For det litt vanskelig å svare på. At det bare det på en måte, jeg har opplevd å være. Men stort sett så vil jeg si at det fint. Det har gitt meg mange fordeler i livet også. Men det som Gerd sier, at det veldig trist når du leser om det som skjer rundt i verden, eller det som skjer i Norge også. Og jeg har jo 2 barn som foreløpig går på barneskole, men jeg tenker jo på dem når de kommer videre opp på ungdomsskole og videregående, hvordan det vil bli for dem. Hvis vi for eksempel får høre jøde som kjeldsord i skolegården, jeg vet at jeg fikk høre det noen ganger, og det var veldig vondt for meg å få høre det. Og jeg hørte det kanskje bare 2 eller 3 ganger. Så ja. Ja, fordi det er gjerne kanskje det at man tenker over at jøder utsatt for diskriminering eller antisemitisme, men du også nevner at det også positive sider ved din jødiske identitet. Ja, altså det det jo, møter jo, ja, spesielt da jeg var tenåring, så var jeg veldig mye på forskjellige ungdomsleirer rundt omkring i Skandinavia. Jeg fikk møte veldig mange andre mennesker med samme bakgrunn som meg rundt omkring i hele verden også. Så det ga meg jo mulighet til det. Ja, møte mange forskjellige mennesker, må si. Og det er også noe med at når du kommer da, når jeg flyttet da som 19 år og flyttet til Manchester, så hadde jeg et miljø som jeg lett kunne gå inn i. Selv om jeg ikke kjente noen mennesker der, så var det å
kunne oppsøke en menighet eller en synagoge der, og med en gang så hadde du et miljø som du ble tatt imot i. Leticia har også et spørsmål som berører dette temaet litt. Tenker dere noe på 2. verdenskrig, om det kunne skjedd igjen? Tenker du over noen gang det som skjedde under 2. verdenskrig, om dette kunne skjedd igjen? Har det noe fare for at vi risikerer å oppleve en sånn katastrofe på nytt? Jeg tror ikke at det kan skje igjen. Har du noen tanke på det? Det veldig vanskelig å forestille seg at noe så stort skal skje igjen, men samtidig så ser vi jo at ting gjenter seg jo til historien, så selv om det ikke kanskje skjer på akkurat samme måte, eller med akkurat samme mennesker, så ser vi jo at det er mye, mye skummelt som skjer i verden. Så ja, jeg tenker mye på det. Det som du er inne på nå, vi ser at antijødiske holdninger er fortsatt ganske synlige rundt om i verden. Så vet vi for eksempel her i Norge så er jøde, ordet jøde er et av de mest utbredte skjellsordene blant elever. Og da vil jeg stille spørsmålet til dere begge to. Gitt det at det er fortsatt en antijødisk synlige antijødiske holdninger rundt omkring, de av oss som kjenner til denne historien om massedrapet av jødiske nordmenn, vi som er her i dag, uansett hvilket bakgrunn vi har, har vi et ansvar? Og i så fall, hvilket ansvar har vi? Jeg vil ikke akkurat si at man har et ansvar, men jeg vil si at hvis, bortsett fra dette med jøde, si det hele tatt, hvis du ser to gutter slåss, så vil jeg stoppe opp og titte på dem, fordi at jeg vil forsøke å hjelpe til sånn at de kan bli venner igjen. Sånn at spesifikt det med jøde, synes jeg ikke jeg vil understreke, men i det hele tatt, når man ser en som trenger hjelp, så skal du være der for å hjelpe. Slik føler jeg det, og jeg gjør det. Så du tenker at alle vi kan også ha den holdningen, at vi bør i hvert fall være varsom? Du skal være et menneske, og du skal være god mot andre. Har du noen tanke på hvilket ansvar vi som lever i dag har gitt historien? Ja. Så jeg tenker at veldig mye hat kommer fra fordommer. Så det er veldig viktig at vi lærer å kjenne menneskene bak, og ikke bare tenke på fordommene man hører mot dem. Og også når man leser ting på nettet eller hører ting, at man er litt kritisk til ting man leser. Man sjekker kilder, for det er veldig mye konspirasjonsteorier der ute. Og det er ofte de som kan føre til hat. Og så er det viktig å være litt kritisk til det man leser, og tenke selv. Også som Gerd sier, å være et menneske og bry seg om hverandre. Og lære å kjenne hverandre. Takk. Nå var det sånn at vi fikk tilsendt noen spørsmål på forhånd, men så lurer jeg, mens vi har pratet nå, er det noen spørsmål som dere får, bare mens dere har sittet her, som dere ønsker å stille? Er det noen som har noen tanker som enten Gerd eller Silje gjerne kunne svart på, eller en hånd her? Etter 2. verdenskrig så var det blant annet noen jøder som ikke fikk komme tilbake til Norge like lett, fordi norske staten hadde fjernet dem som norske statsborgere. Og selskapet Dressmann var eid av jøder, men ble tatt over av norske myndigheter. Og så lurte jeg på om du har opplevd at du hadde noen familie eller noen venner som har hatt noen lignende opplevelser da. At de ikke fikk tilbake ting som staten har ekspropriert? Ja, eller at de fikk vanskeligheter med å komme tilbake. Jeg tror ikke jeg oppfatter det akkurat spørsmålet. Han viser til at det er noen
norske jøder som opplevde at staten hadde konfiskert deres eiendom, og at de opplevde at det var vanskelig. De tok et valg, eller de rett og slett klarte ikke å komme tilbake til Norge. Og så lurer han, har du noen, kjenner du til noen som dette Nei, kan ha skjedd med? Nei, det har jeg aldri hørt om. Nei. Jeg har aldri hørt om det. Fordi at det var veldig mange jøder som kom tilbake, og selv om ikke de fant eiendommene sine, eller deres kjære ting, så bygde man seg opp et nytt liv. Har du noe kjennskap til jøder som valgte å ikke komme tilbake? Ja, altså jeg vet jo at, litt annen grunn, men jeg vet at en av søstrene til mormoren min, hun flyktet jo også til Sverige og giftet seg med en polsk, tror jeg det var, krigsfange som var statsløs. Og fordi han var statsløs, så fikk ikke han lov å komme til Norge. Og når hun giftet seg med han, så fikk hun heller ikke lov. Så hun måtte jo da skrive under på at hvis hun skulle gifte seg med han, så fikk hun aldri lov å komme igjen og bosette seg i Norge. Jeg kan kanskje stille et spørsmål litt i oppfølging av det som kom her i forhold til oppgjøret etter krigen. Ja. Fordi det var mange som mistet livet, som du nevnte tidligere, som ikke kunne komme tilbake for å drive butikken sin igjen. Og så ble det bestemt at vi skulle da få en kompensasjon for dette her. Føler du at i din erfaring var det en grei måte å gjøre det på? Eller var det ting ved den prosessen som kunne blitt gjort på en annen måte? I forhold til de som hadde kanskje mistet ting, men ikke var der for å kunne ta imot, er det ting som fortsatt den norske stat kunne gjort i dag? Det er jo fryktelig og vanskelig. Fordi at for eksempel et bilde eller en ting som var dyrbart for deg selv og som forsvant, det hjalp ikke at du fikk penger for dette, selv om det var greit nok, men alle tingene våre var jo bare borte. Alle bildene, alt det man har kjært, det var jo borte. Så at vi fikk tilbake noen penger, det var greit nok, men det kan ikke gjøre opp for alt det du mistet. Har du noen andre spørsmål? Her var det en fremme. Ja, det til Silje. Ja. Når du forteller sønnen dine, eller om du har fortalt sønnen dine om da, dette som familien din har opplevd, liksom hvordan tok de det, og hvordan tror du de tenker da, om dette i hverdagen sin? Jeg har vel egentlig mest han på 10, da, som jeg snakket mest med dette om. Men jeg prøver å være litt forsiktig i måten jeg går frem og snakker om på. Jeg har ikke lyst til å traumatisere han, at han skal bli veldig redd. Så vi har prøvd å ta han med på en del markeringer som er. Også snakke om spesielt det med de som overlevde. Kanskje fokus på dem og flukten for dem, og hvordan det var. Men også selvfølgelig litt av de som ble borte. Og se bilder av de, og se, det finnes en minnesten på den, på Gravlunden i Oslo. Så tatt det med dit og vist dem det. Jeg tenker også det er greit at de får vite så mye som mulig fra oss før de får høre det eventuelt på skolen, eller fra andre. Du har fortalt at du hørte selv om dette under en fotballkamp. I din familie var det sånn at, fordi du giftet deg med en som også erfarte krigen og hadde også vært en person som klarte å flykte. Hvordan var det hjemme hos dere? Snakket dere mye om det som skjedde under krigen i årene etterpå? Det som skjedde under krigen var så voldsomt at det var så voldsomt at vi aldri snakket om det. Det var akkurat som det var pakket inn i en pakke og lå langt bort. Vi snakket aldri om det. Ikke aldri. Og det
begge dere visste at sånn kom det til å bli, eller måtte dere avtale noe sånn, vi orker ikke det, eller var det bare en, en usagt regel? Ingen avtale, ingen som snakket om det. Det var bare noe man ikke snakket om. Man bare må la det bak seg. Mm. Det sikkert merkelig for dere å høre, men slik var det noen gang. Mm. Men du har barn? Jeg har to barn. Hvordan, og jeg har fire barnbarn. Hvordan var det når de begynte å bli gammel nok til å snakke om dette? Delte du med dem da, eller har de også vært... Vi har snakket veldig lite om dette. De har nesten fått alt vite utenfra. Vi snakket aldri hjemme om dette. Det var så grusomt at det var bare noe han måtte legge bak seg. Ellers så tror jeg ikke vi hadde greid å komme fremover. Mm. Hvordan er det, har du barnebarn? Jeg har fire barnebarn. Ja. Hvordan er det nå, snakker du litt mer med dine barnebarn enn du gjorde med dine barn, eller er det også et... De har jo fått vite det på andre måter. Og jeg har et barnebarn. Han skal bli russ nå til våren. For noen år siden så begynte han å snakke om det. Og så begynte han å gråte noe så voldsomt, og så sa jeg, vi får heller vente til du eldre for å snakke om det. Er det noen andre spørsmål som folk lurer på? Her var det en. Jeg lurer på hva som skjedde med alle de barna som ble separert fra familiene sine, som ble sendt fra konsentrasjonsleirene. Ble de bare løslatt helt alene og forlatt, eller ble de sendt tilbake igjen? Jeg klarer ikke å høre hva jeg sier. Hvis jeg kan oppsummere, du spør om barna som ble som etter krigen hadde overlevd, men mistet foreldrene sine. Ja, og hva som skjedde med dem, om de klarte å bli gjenforent med noen familie etterkant. Ja, hvis de var på konsentrasjonsleir med familiene sine, og så ble kanskje mor og far drept. Hvor endte de opp da? Mm. Ble de tatt til fosterfamilie, eller? Mm. Hva som skjedde med de barna som overlevde krigen, men som hadde mistet sine foreldre under krigen? Kjenner du til noen historier? Jeg tror ikke det at det var noen fra Norge. Fordi at de barna som ble arrestert, de gikk jo direkte inn i gasskamrene. De som kom uten foreldre? Er det det du... De som kom uten foreldre. De som du sa ble sendt inn i gasskammeret, hvis du bare gjentar, hvem var det, sa du? Jeg tror du må gjenta det, så vi får det riktige. Nei, jeg ville bare høre hva du... Jeg bare catchet ikke hva du hadde sagt. Ja. Hørte du hva jeg sa? Nei, hvis du bare gjentar. Altså, alle barn som ble arrestert med foreldrene sine den dagen, alle barn... Og kvinner ble sendt direkte inn i gasskammerene, så det var ingen som overlevde. Mm. Men også, det var også noen barn som av ulike årsaker klarte å overleve. Har du noen kjennskap til de skjebnene der? Nei, det vet jeg ikke. Så jeg vet som Gerd sier at det var ingen norske barn som overlevde. Mm. Andre barn vet jeg ikke. Det er jo en del som ble sendt til barnehjem etter krigen. Det var mer i Europa, ja. Polen og de stedene, så ble de jo sendt i forskjellige land. Mm. Men jeg vet ikke noen direkte spesielle historier om det. Mm. Jeg kjenner også til at det var fosterhjem, og så var det egne organisasjoner, jødiske organisasjoner i USA, i Israel, som hentet barn som prøvde å finne familie for dem. Mm. Men jeg tror det var veldig vanskelig for de barna i den tiden. Er det noen andre spørsmål? Her var det to. I etterkant av krigen har det kommet flere filmer og dokumentarer. Føler du at de har fått tak i det som er viktig å få fram, eller er det noe du mener de burde ha mer fokus på? Filmer, tv-serier om denne perioden,
Føler du at de har klart å fange opp på en bra måte hvordan dette var, eller var det andre ting som de gjerne skulle fokusert på i forhold til filmer du har sett som tar opp denne problematikken om Schindlers liste? Jeg tror ikke jeg skjønner riktig spørsmålet. Hvis du har sett filmer sånn som Schindlers liste, eller andre filmer laget om denne perioden, har de i din erfaring er det filmer da som har klart å gi en god innsikt i forholdene fra den tiden eller synes du det mangelfullt? Nei, jeg synes Schindlers liste var en veldig bra film og den musikken som laget i den forbindelse jo alltid noe som blir brukt når man snakker om disse triste tingene. Det vet sikkert hvilken film og hvilken melodi jeg tenker på. Er det noen andre filmer som du tenker du har sett som ga deg følelse av at dette, det her har de skapt en god bilde av den tiden? Ja, jeg tror det. Det var et spørsmål til her. Hvordan var det å komme tilbake til norsk skole? Da det til deg, Gerd. Etter du hadde vært i skole i Sverige, kommet tilbake til norsk skole. Ja, jeg gikk jo, det første halvåret gikk jeg jo på skole i Malmö, på svensk skole. Men så flyttet vi jo til Uppsala, der gikk jeg på norsk skole, og det var en veldig fin tid. Så kom jeg tilbake til Norge, og jeg hadde gått på Møllergata skole, og hele den klassen ble flyttet over til en pikeskole. Og jeg hadde ikke lyst til å gå på pikeskole, så derfor så begynte jeg på en skole som het Års og Voss skole, som ikke eksisterer lenger. Det var like ved Holbergs plass. Men jeg ble godt tatt imot på norske skolen. Vi har tid til ett spørsmål til. Var det på noe som helst tidspunkt at du følte det var skam å være jøde, eller var du alltid stolt av å være jøde? Begge dere kan kanskje svare på det. Har du noen gang følt at det å være jøde har vært tilknyttet med noen form for skam, eller har du alltid vært stolt over å være jøde? Jeg er jøde. Og jeg i grunnen synes det veldig interessant at jeg kommer fra et folk som det står om i Bibelen til og med. Så jeg synes det ganske interessant. Og eldre jeg blir, mer interessant synes jeg det at det jødiske folk har klart å overleve så mange år etter at de har i årevis vært forfulgt. Har du noen refleksjoner på dette? Ja, så jeg vil aldri si at jeg oppfyller noe skam. Men jeg vil si at jeg noen ganger kan være litt forsiktig med hva jeg sier til folk. Og om jeg forteller om hvem jeg er, at det ikke alltid er det første man sier. Man må se an situasjonen litt. Det sier kanskje mer om verden der ute enn det å være deg. Ja. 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 Nei, men tusen takk. Dette kunne vi holdt på med i timesvis. Det mye mer vi kunne snakket om. Men det dette vi rekker i dag. Vi skal videre til en markering. Så jeg har lyst til å takke dere for så flotte spørsmål. Og så håper jeg at alle vi kan fortsette denne samtalen videre. Men akkurat nå, det dette vi rekker. Og så har jeg lyst til å si tusen takk, Gerd og Silje. Takk for at dere kunne være her, dele litt av dine tanker og refleksjoner sammen med oss her i dag. Så tusen takk til dere.